Hei folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en jordag. Jeg fikk ikke vloggen når jeg stod opp siden. Stod opp nesten 2:30. Yes. Men mamma kommer vekk med, så jeg skal til pappa hele helgen. Jeg husker ikke hva jeg snakket om i stedet, men det får bare gå. Ja, sånn da. Nå skal jeg bare på do. Jag ska hålla mat. Jag ska lägga mat till mamma. Så yes. Och så kanske jag ska torka håret. Det är inte torrt ännu. Jag ska färga om en timme. Jeg skal slutt se deg igjen. Sånn har jeg vært på do. Så yes. Artis. Unga ut. Gå den här videon 5 likes. Alltså där står pris på. Jag vet inte helt om jag filmar för bursdagen till Mimmi idag. Sin Mimmi har bursdag vid dag. Och en annan som blir 70 år har bursdag idag. Men vi ses litt senere igjen, kanskje etter spist, eller noe sånt. Har du pakket ferien da? Pakket ferien. Sånn, nå er tygget ferdig. Der. Jips, jips, jips. Nå skal det pappa. Jeg skal ta bussen. Nå sitter jeg på bussen. Så jeg er klart. Fin klær. Har på grunn av meg. Jeg tror jeg bare tar en sånn time. Så det er kø.
beskjed. Da er det kø. Og da er det kø fra Nybrom til Heimdal. Bussofferen sitter med telefon mens han kjører. Er det lov? Og da er det kø fra Nybrom til Heimdal. Bussofferen sitter med telefon mens han kjører. Er det lov? Hva skal jeg gjøre mens jeg venter? Hundre biler våre, liksom. Nei, mer enn 1000. Milliarder vis av biler våre. Jeg kan prøve å vise. Altså, 100 meter til. Jeg burde få til meg på en gang for det, altså. Jeg skal liksom rekke en burs, da. Jeg kjeder meg jævlig, altså. Jeg kjeder meg så sykt jævlig. Jeg snakker litt senere, altså. Det er 4-3. Ja, vi sitter nå kvelden, da. Jeg kan ta på en timelapse på hva klokka blir. Nå kan jeg vise dere et kua litt i gang. Nå skulle jeg vært Mimi. Yes. Klokka 5. Jeg skulle være klokka 5 da. Hvis du skulle komme fra klokka 5. Dårlig service. Så dårlig service. Jeg går og fortere styrt. Klokka er 17.04. Går den? Jeg er helt særlig, går den? Jeg skal være 4:30. Og noen 4:50. Det går fort der at de springer opp i bussen. Det går jo fort her. Tror jeg vi den her var til 10 minutter nå, da. Hun går fort her, liksom. Klokka er 17.07. Og bussen skulle være 4:30. Og jeg skulle vært til min i 5. Det går litt fort her. Kom igjen med rusjenga. Jeg tror den der bussjåføren var lei av vinteren også. Det var sånn kvarter mellom den der. Men nå er jeg på vei til Mimi. Det tok lang tid.
Oi, det kødd inn i veien også. Así que no me siento. Vamos a ir a papá. Vamos a ir a por una foto de speed. PlayStation 4. Ja, det PlayStation 4. Her min control. Her papá sin control. Så yes. Det var godt å komme hjem litt. Så yes. Yes. Jeg skal bare ta med sekken her inn på rommet mitt. Så yes. Y para correr los números. Okay. Ok. Vamos a slow para PC. Elsker Minecraft. Det det beste spillet noen ting. Nå til ting. Det iskald i brønnen min. Det fryser. Helt seriøst på fryser. Står det bare på 15. Jeg skal stå på 21. Så yes. Jeg bare stod kan gå. Jeg skal beskrive koden. Sånn. Nå har vi skrevet inn koden. Så kiss. Jeg tenker egentlig fra alle til vloggen nå. Åh, det går veldig kaldt. Oi, der alle spinner. Yeah. Ja, jeg fikk den Minecraft-boka her og former om i dag. Cool. Så jeg tenker å ha litt vloggen her og nå. Fordi at jeg har egentlig ikke noe mer å gjøre nå. Jeg skal sette meg skikkelig på YouTube. Yes. Og kanskje få litt mat av pappa. Så vi ses. Tidligere. En like, rinn videoen her, 5 likes, det gjør det utrolig mye. Og så ses vi i neste vlogg, som i morgen. Ha det!